god dag, alle greta, og velkommen til Russland. I dag vil jeg frem til den russiske spilleren som fikk sitt store gjennombrott i fjorårets EM-sluttspill. Siden januar har han spilt i Arsenal, i vår så skår han legget 4 mål mot selveste Liverpool. Hva heter han? Heter han Roman Pavlyuchenko, Andrei Arshavin eller Yuri Shirkov? Lykke til! Send Åsen, ABLC, til 1984. Kalinda, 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 Kalinda.